Ligg ned. Gul, stå stille. Og blått, ett skritt fram. Konkurransen er i gang fra nå. Det gjelder altså bare ikke å reagere raskt, men man må reagere riktig. Det gjør det hele enda vanskeligere. Ja, gult betyr stå stille, men det var noen som var lystne på et skritt fram der. Det gikk bra. Veldig på tærne der, Henrik. Men vi fortsetter konkurransen. Enormt fokus på deltakerne nå. Der var vel Thomas litt for sent ute. Så ut som han var på vei ned først, men ombestemte seg, og da ble han for sen. Det var veldig synd for Thomas. Et skritt tilbake, og det er veldig jevnt mellom Henrik og Trude. Ja, så som Trude ville et skritt fram der først, men da ble det jo litt sent, men klarte hun det kanskje likevel. Får vi se på reprisen. Henrik er veldig treg, men Trude er tregere. Ingen tvil om det. Og da må Trude forlate denne konkurransen her sist nede med det venstre beinet. Henrik må skjerpe seg. Det har vært litt sent ute nå. Da var det jevnt. Veldig jevnt. Men det var vel Linda og Linda som var senest ute. Og hva sier du, Thomas? Ja, det ser ut som Linda G er siste mann med bein nummer to i bakken. Linda G ryker ut av konkurransen. Viktig nå, ikke prøve å løse koden på hva neste lampe kan bli, men bare holde sansene åpne. Åh, iskalle. Ja, fantastisk bra å ikke reagere der. Kroppen vil jo reagere. Alle var raskt nede, men... Ja, men det var vel Linda S. som var sist. Det var det. Var et tidel for treg. Grønt betyr bak, og det var jevnt igjen. Det var jevnt. Det er Linda, Astrid og Henrik som er sent ute. Ja, det er så likt at det er vanskelig å si hvem som var dårligst, så da bare fortsetter vi. Nei. Der var Tor Arne også treg, men Henrik forlater konkurransen. Men Roa ligger jo med brystkassa over linja der. Du er ikke ferdig. Roa ligger gærent, Roa ligger gærent. Han løper tilbake, Henrik, redder han seg. Han oppdaget det i siste sekund, gjorde han ikke det? Virket som Roar Berga likevel. Det var helt psyko. Her ser vi Roar har skjønt tegninga. Henrik er på vei ned, men han kommer vel en tidel for sent. Selv om han smeller ned med full kraft, Henrik. Det er bra. Sorry. Fem deltaker igjen. Skal vi danse? Der var vel Astrid lovlig sent ute. Der levde Sune farlig.
Det er vel Astrid som må forlate konkurransen. Og der står hun opp på lista, Bente, og da blir dette en kamp mellom gutta. Skjønner det umiddelbart, Bente. Der går Roar feil vei. Tar en råsjanse der, men det blir feil. Og da blir han for sent tilbake igjen. Han vet ikke hjertet med deg, tror jeg. Takk, Sune! Da står dette mellom Tor Arne og Sune. Ja, spennende det, for det er jo to veldig forskjellige typer. Tor Arne her med et ekstremt konkurranseinstinkt. Men Sune har virket mer avslappet, mer laid back. Litt mer leken tilnærming til konkurransene på Sune. Men begge har så langt vært lynkjappe i reaksjonen. Står litt langt fra lista, Tor Arne, der, synes jeg. Hvis han skal fram. Der var det vel... Det var fryktelig vanskelig å se hvem som var først der. Det er så likt. Det er så likt. Vi er nødt til å se en reprise. Og den må gå i sakte, sakte film. For jevnere kan det ikke bli. Fantastisk innsats alle sammen. Hva synes dere om øvelsen, Astrid?